Du tenker kanskje at konservatisme handler om å kun bevare det bestående. Men et av konservatismens mest kjente idealer er forandre for å bevare. Konservatisme handler om grenser for politikk og maktspredning. Grenser for politikk betyr ikke at politikk er uviktig, men det er grenser for hva politikere på toppen kan styre av folks hverdag, der de lever i bedrifter, i familier eller institusjoner. Det er der kunnskapen er størst, og derfor bør man spre makt nedover i samfunnet. Et ideal innenfor konservatismen er forandre for å bevare. Det betyr at konservative kan være tilhengere av reformer, men man er opptatt av å gå forsiktig fram. For konservative er opptatt av at det begrenser hva vi mennesker kan ha kunnskap om, og spesielt hva politikere kan ha kunnskap om. Derfor er man opptatt av å reformere forsiktig og gå sakte fram, sånn at man kan justere kursen underveis. Konservative er opptatt av maktspredning og derfor å begrense statens makt. Innenfor konservatismen er man opptatt av å skille stat og samfunn. Det betyr at institusjoner som universiteter eller medier, eller ned på en lavere nivå som fotballklubben eller borettslaget eller speideren der du bor, er institusjoner som tilhører samfunnet. Og det er institusjoner som politikere og stat bør være ytterst forsiktige med å blande seg opp i. Dette er viktig for å bevare maktspredning og frihet til den enkelte, og sørge for at samfunnet bygges nedenfra og opp. Hvis du ønsker å lære mer om konservatisme eller liberalisme, abonner på YouTube-kanalen Tankesmien Civita, eller les på civita.no på verdensveven.